hun sier seg en lyselskende plante, så klarer man å få til en tett, flott åker. Ikke sånn som her, men en tett, flott åker, så vil åkeren dominere, og hønsesja vil ikke spire. Det er kanskje et av de beste tiltakene, om man klarer å få en tett, fin åker. Har man først fått hirsa, så er det veldig viktig å hindre at den blir spredd videre til andre jorder. Man skal være påpasselig med å gjøre rent maskiner og redskap før man går fra jorde til jorde. Og spesielt treskeren er viktig å gjøre rein. Vi ser ofte at hønsehirsa etablerer seg der hvor man har oppstartet treskeren på et nytt jorde. Hønsehirsa spres også ved jordflytting, så hvis man får noe jord inn på gården eller noe sånt, så skal man være spesielt oppmerksom. Dersom man har hønsehirsa, den har tatt helt overhånd i åkeren, og du kommer der med treskeren, så må man ikke treske. Da må man la området stå og svi det ned.